stikker vi til Egypt. Årets ferieeventyr i Rødehavet fikk jeg dele sammen med 19 andre forventningsfulle dykkere. Noen av oss var med på dette eventyret tidligere, men for andre så var det første gangen. Og som tidligere så ble det en flott tur. Årets rute var Norton Brothers og bestod av 7 netter og 6 dykkedager på båten. Før og etter turen på sjøen var vi på Hilton i Hurghada, der vi koste oss med bading, mat og drikke på all inclusive. Det ble tid for litt rasking i gatene og litt shopping for de som ønsket det. Med utreise fra New Marina i Hurghada har jeg nok en gang hatt uforglemmelige dager med flotte opplevelser både over og under vann. Noen opplevelser tar pusten fra en. Både flotte koraller, krystallklart blått hav og fisker i alle de flotteste farger en kan forestille seg. Og så er det de opplevelsene som lar hjertet ta et ekstra hopp og sender adrenalinet rundt i kroppen. Det øyeblikket der haiene kommer mot deg, og du kjenner at redselen faktisk tar et lite tak. Men mest av alt så er jeg fascinert over de flotte dyra. Vi så også delfiner, og de er nysgjerrige og lekende. Vi traff på en fin flokk som gledet oss under dykket på Abu Nuhas. Rødehavet er ikke bare populært på grunn av de flotte revene og det yrende livet. Vraka i Rødehavet er godt besøkt av vrakinteresserte dykkere, og er en av de dykkerne og setter stor pris på de vraka som vi får besøke på den nordlige ruta. Rødehavet har mye å tilby. Her er noe for enhver smak. Flotte rev som myldrer av liv, fantastiske vrak og muligheter for store fisk og hai. Jeg er utrolig heldig som får være med på dette. Når kvelden kommer, så er det deilig å sitte på dekk og nyte flotte solnedganger. Reflektere over dagens dykkeopplevelser, gjerne med en god, kald, lokal øl eller noe annet godt i glasset. Livet er til for å nytes. Grip dagen.